Dette er en live demo ut av Aqualog, et internettbasert vedlikeholdssystem for oppdrettsanlegg. I denne demoen kommer jeg til å demonstrere de viktigste funksjonalitetene i systemet. Vi logger oss inn med demo, og kommer da inn i systemet. Systemet vet hvilken funksjonalitet som er knyttet til den enkelte bruker. Vi kan oppgi e-mailadresse, sånn at eventuelt vi kan sende dere informasjon, eller ringe dere på mobil eller fasttelefonnummer for videre kontakt. Det første vinduet man kommer inn i er en oversikt over de sjekklistene og oppgavene som skal utføres ut av den enkelte på anlegget. Systemet vet hvilken aktiviteter som er knyttet til den enkelte bruker, og hvilken anlegg som er knyttet til den gitte bruker. Her får man en oversikt over månedlige aktiviteter og ukentlige aktiviteter. På venstre siden er det en oversikt over de lokalitetene som er knyttet til den enkelte bruker. I hovedmenyen øverst oppe er det en oversikt over sjekklistene, de lokalitetene som er knyttet til brukeren, dokumenter som er knyttet til anleggene, rapporter som kan skrives ut. Det er både sjekklister og avvik. Det er muligheter også for å søke på komponentene som inngår i anlegget. Nå skal vi gå inn og vise hvordan man jobber med sjekklister. Da velger man å ta en av sjekklistene, for eksempel ukentlig kontroll av anlegget. Trykker på den linken. Her ser man allerede kommet i gang med jobben. Det første man gjør, det er å skrive ut sjekklisten, sånn at man kan ta det med ut på anlegget og utføre oppgaven i henhold til de kriteriene som er satt opp i sjekklisten. Det er 4 hovedkomponenter som er fokus på i et oppdrettsanlegg. Det er flytekrage, fortøyning, not og flåte. Og det finnes ukentlige, månedlige og årlige sjekklister for å følge opp disse komponentene i henhold til NYTEC og NS9415-forskriften. Man velger å gå bort til skriv ut, velge skriver, skriv ut. Denne sjekklisten kan man da ta med ut på anlegget og bruke for å huske hva man skal gjøre. Deretter kan man skrive inn kommentarer på arket, og når man er ferdig med kontrollen, kan man gå tilbake igjen til anlegget og registrere status. Man registrerer status enten ved å trykke OK, svikt eller irrelevant. OK velges hvis alt er bra, svikt hvis det oppdages feil på komponentene, eller irrelevant hvis du ikke har tid til å gjennomføre kontrollen på oppgaven. Her er anlegget allerede kontrollert. Fortøyning på flytekragen har man ikke hatt tid til. Det er registrert svikt på topptau og notlin. Nå skal vi videre følge opp resten av sjekklisten. I innfestningsløkket skal det sjekkes at det ikke er tegn til overbelastning eller skade. Da kan man trykke OK. Da ser man på høyre siden om man får opp den elektroniske signaturen med dato og klokkeslett og hvem som har utført oppgaven. Det er også muligheter for å legge ved fil som dokumenterer at man har sett på den. Da kan man trykke legg ved fil. Om man vil få oversikt over dokumenter som man kan knytte til, her er det i så tilfelle bilder, og innfestning nottau velger man, og med et bilde ut av det. Da legger man ved fil. Og det knyttes da opp mot den gitte oppgaven. Videre kan man registrere svikt.
Da vil det komme opp et nytt vindu. Og for å registrere svikten, så velger man da hvilken not som det var feil ved. En beskrivelse ut av navnet, avvik. Gjerne navnet på noten, som var en 160-metring, med ID nummer 4. Feil. En beskrivelse av feilen. Det finnes 3 kategorier av svikttyper. En meget alvorlig avvik som må utføres med en gang, vesentlig avvik innen 14 dager, og mindre avvik som skal kontrolleres ved neste kontroll. Man velger også hvem som er ansvarlig for å gjennomføre oppgaven. I dette tilfellet er det brukeren på anlegget. Man angir startdato, fristdato, man har også muligheten til å sende avvik på e-mail til den gitte brukeren. Og deretter trykker man registrer for å registrere avviket. Man ser det at når avviket er registrert, så vil den elektroniske signaturen være rød, som betyr at det er svikt. Når den er grønn, så betyr alt ok. Når det er grått, så er det irrelevant. Da har man ikke hatt tid. Går man videre nedover sjekklisten, noterer. Her på flåte kan man skrive inn en kommentar. Når man da har fylt ut hele sjekklisten, vil den automatisk være ferdig registrert. Og man velger å trykke tilbake. Man har også en mulighet for å trykke marker som fullført. Da vil alle oppgavene som ikke er fylt ut, settes som irrelevant. Nå var sjekklisten fylt ut, og den forsvinner fra listen. Man kan da gå på rapporter og velge å se hvilken sjekklister som er utført. Og da vil man kunne ta ut den kontrollen som man hadde ferdigstilt. På rapporter kan man ha en full oversikt over alle sjekklister og avvik som er registrert. Da har man vært igjennom i alle hovedsak hvordan det er å fylle ut en sjekkliste for et oppdrettsanlegg.